Helt innes inn i fjorden sitter Kari Mønsegod og plukker på en dag og gitar. Han drar en syke låta med en stuke han har og plukker på gitarren som har flettet sin far. Alle damene i skranken og strikken ut av marka og danser så grusen flyr. Snart klarer ingen der å sitte i ro, og en gitar kjøper for alle på sin dansesko. Jamie Crook og Knut Dansmusik Shane. Snart klarer ingen her å sitte i ro, når gitarren kjøper alle på sin dansesko.